Vi er i gang med Hit til nummer 19, Cruiser, damer, og det nok en gang Anne-Len Stenberg fra Gressvik, som kjappast ut. Vi har Hanne Holmstrøm Karlsen fra Råde oppe på den andre. Og så det Bærum Ose-rytteren Therese Vågen, som nesten ligger på bakhjulet der til Hanna. Anne-Len i tete også på vei inn i andre svingen. Det samme også Hanne Holmstrøm og Therese Vågen. Alle helt igjennom, og det setter vi pris på. Anne-Len Stenberg fra Gressvik i tet, fått noen meter ned til Hanne Holmstrøm Karlsen fra Råde, som en bittelite luke ned til Therese Vågen fra Bærum Ose. Og da det bare snakk om damer og holde seg på sykkelen, og det gjør vi. Og da blir det også rekkefølgen innover målstreken.